Glassbjørnene, day and night. Her er det 24 timer, altså. Vet dere, jeg har fått en alldeles lekker luksusstilling oppe på Lillehammer-OL neste år. Stilling du reagerte med en gang, du. V-stil og hele greia. Så jeg tenkte jeg kunne ta et lite prøve-OL her, en ukes tid. Med egen stand i hallen. Mellom pølser og pølser. Hva sa du? Hva jeg har å tilby? Å, det var gisse-gisse-gisse-gassen min. Den var veldig rett på sak, men rett skal være rett. Jeg kan godt fortelle det. Aller først så behersker jeg alle former for telesex. På 7 forskjellige språk. Hva gir dere meg for det, da? Og for eksempel italiensk. Å, sende meg kassa til mat, kassa til nåt, ta oss gjennom meg kassa til mat. Å, nåt, ma sin du katani. Så litt spagetti rundt her, så blir det bra. Er det nesten alpingutta var borte i VM i Japan, vet dere? Du, det er en japse på tråden hver dag. Og da sitter de der, da, eller ligger der, om sånn der. Hva gir det? Og så ligger vi opp ned i senga, da, vet dere. Live in Japan, spør dere meg. Men det enkleste er svensk, altså. Det er lettkjente gren. Det bare tar øret sånn. Ja, ja, nei, hei da. Hva gir dere med for den? Hei, gutter. Oi, oi, den er til vei. Grunnposisjonen. Helgas telekos, vær så god. Ja, det er 150 kroner for 10 minutter, og 250 for 5 minutter. Ja, da må jeg få navn og telefonnummer. Hva? Han i Sesam stasjon? Å, ikke han, Tidemann. Ja, du, kan ikke ringe dem et par timer, da? Puss og kram. Kjente ikke igjen, ja. Et øyeblikk bare. Helgas telekos, vær så god. Røne super. Jeg tenkte jeg klør på hendene her. Hva? Ja, du, den butikken har jeg vært i. Jeg har kjøpt mye morsomt der, ja. Oh, 11,90 for en trepakke. Ja. Hva? Er det ikke butikken? Røne super. Oh, en super røne. Ja, men er det deg, lille bamsen din? Det er så mye folk her, nå kan ikke jeg ringe deg i langfri. Nei. Skøyer den her, altså. Oi, oi, hattrykk i dag igjen. Ja, det er Helgas Sæter. Sæter hva da? Sæter hva det? Ja, så er du ute og sykler, da. Lille skjeggemofsen min. Det var med en liten tandem. Kan jeg sitte på bakhjul og skure igjen? Ja. Om jeg er miljøvennlig? Ja, du er grisen. Spør du etter sånn, da? Det er før du legger på. Jeg må spørre etter deg. Ringer du mobil? Ja, for da jeg kom inn her, så du satt bak i salen, jeg ser det. Du gjorde det, ja. Fint, da. Jeg bare... Legg på, du! Hei! Kjekk kar, altså. Og jeg må fortelle om yndlingsøvelsen min. Det er altså så mange kvinner. Det er samme som du, for eksempel, som er litt lei mann. Jeg ser jo dette lei han, da. Det er lovlig, denne Martin. Og det er så mange kvinner som ringer meg. Fordi de vil ha en mann. En kvinne som mann. Og da går jeg bare...
ikke ta på pusen, du skal dit! Du, hvordan går det med ryggen? Er den bedre? De momentene vi gjorde, de var ganske festlige, du. Jeg holdt på å glemte en ting. Unnskyld, litt øyeblikk, skal bare... Er det nær-TV? Da kan dere bare ringe 064 16 488. Jeg er hjemme etter klokka 10. Og så har jeg sponsor, vet dere. Sponsa drakter og telefon. Vet dere hvem som gjør det?